Hei, morgen, god dag! Dette Alacho. Velkommen til en splitter ny episode av A-Lab, eller Alachos laboratorium. Som dere ser, så har jeg flatet ut hele området her, og tenkte jeg skulle ha kommet godt i gang da, med å lage basen min, for å si det på den måten. Jeg tenkte ikke jeg skulle lage noe hus her inne. I hvert fall ikke med det første. Jeg har lyst opp, sånn at det ikke skal spåne monster. Jeg har begynt å plante trær, jeg har begynt å lage meg litt mat for mat. Det er ganske stor mangelvare her på akkurat nå. Det er, for å si det sånn, stor hungersnød. Planen i dag, det er at jeg skal utforske denne lille kuben her. Og så, kanskje hvis jeg rekker, skal jeg komme meg ned i den kuben der. Hvordan jeg skal gjøre det, det er at jeg har samlet en del dirt som jeg fikk ved å fjerne området her. Jeg skal grave meg, gå tilbake til den nedbrente treet mitt. Og bare hoppe fra eller lage en liten vei ut, og så bare hoppe fra der til dit. Det tror jeg er det letteste jeg kan gjøre. Men jeg skal, som jeg sa i forrige episode, ta den diamanten her. Yes! Da har jeg 3 av 7 diamanter. Det er dritbra. Det synes jeg selv er fantastisk. Skal vi se, da må jeg bare sikre den her. Jeg tror også jeg skal være så slu og spise litt epler, fordi jeg trenger virkelig mat nå. Det er, jeg vet jeg sa at jeg skulle lage gulløpler ut av dem, men jeg har ikke nok gull, og jeg har ikke nok altså, ressurser til å lage, fortsette å gå rundt og sulte, så jeg kan ikke vente veldig lenger. Så da tenkte jeg skulle samle de små varene som ligger her, som da er jo da, ironisk nok, 2 eller 3 gull. 2 gull var det jo. Skal vi se, jeg kan ikke... Skal vi se om jeg kan, hvis jeg går et hakk til ned, og så setter sånn, for da er jeg trygg. Da detter jeg i hvert fall ikke helt ned, hvis jeg skulle dette ned. Så kan jeg samle opp resten av ressursene som er innenfor synsvinkel, og det er jo da litt iron og litt sånn forskjellige sånne små godsaker som Alacho liker så godt. Ok, hvordan kan jeg komme meg opp her uten å ødelegge Gud og hver manns togbane? Da gjør jeg sånn. Der har jeg vært og hentet pilene. De ligger i kista mi, i tillegg til at jeg har noen der, i tilfelle jeg skulle møte på noen stygge monstre, som jeg gjorde ganske mange av i forrige episode, vet jeg. Skal vi se, men ressursene her, de er jeg nødt til å samle inn. De trenger jeg. Det er såpass essensielt for min egen del at de er litt viktige. Skal vi se. Og så, fy søren, hvis jeg får samlet nok til å lage gulløpene nå, og jeg har spist alle gulløpene mine, så blir jeg litt sur. Jeg gjør sikkert det, vet du. Det er så typisk. Det er så karma. Utrolig karma for min der, ja. Der har jeg samlet nok til å lage et gulløple, og det var jo kjempebra. Fint, Alacho. Note to self. Neste gang venter vi litt, for her var det jo tydeligvis mye gull, da. Så det var jo kjiperen for min egen del. Jeg håper jeg kan finne noe kull også. Ikke bare gull og iron og sånne ressurser, fordi at jeg trenger den kullen til å brenne. Jeg sliter med kull også. Akkurat nå så bruker jeg charcoal, fordi jeg har ikke noe annet middel å gå etter, så jeg må forsøke å finne meg litt kull. Skal vi se om jeg kan komme meg... Jeg har tenkt på en ting, og det er jo at på undersiden av denne kuben, da, hvis jeg skal si det sånn, så er det er glass. Så det vil si at hvis jeg går litt bortover her, og så går ned den lille trappen som jeg har laget her, så kanskje jeg kan se hva det er som er under der. Og det er jo da stort sett... Som dere ser langs hele kuben, det er iron, og det er gull, og det er iron, og det er gull, og det er det stort sett hele den der består av. Så det var jo litt kjipere, men ja. Jeg trenger jo det. Jeg skal jo lage meg litt våpner og banke både noen zombier og noen skeletter og litt sånn forskjellig. Så jeg takker ikke nei, jeg skulle bare hatt litt kull. Så lurer jeg også på om det kanskje kan være flere diamanter på det mappet her, eller den kuben her. Ja, fordi jeg har hørt noen rykter om at det er flere diamanter, men det er bare sagt at det er 7, for det er 7 som er målet å finne. Skal vi se, jeg tenkte jeg skulle ta de ressursene jeg så i veggen her borte, for det var jo ganske mange. Og der har vi jo allerede flaks, finner iron, litt mer, enda litt mer. Skal vi se hvor mange vi har nå, vi har 9 stykker, 10-11 når vi får tatt de to der. Nå ble det litt mørkt her, men jeg tror at hvis jeg bare kommer meg hele veien igjennom der, ja, der ble det lys igjen, flott. Skal vi se om jeg da kan leke meg litt med den iron som er langs hele veggen her. Det var faktisk ganske mye på den øya her. Jeg tror det var smart for min egen del at jeg gikk videre herfra. At jeg gikk fra den første øya der nede og bort hit. Så var det jo noen som kommenterte på første episode, så jeg, at jeg er kjempedårlig med kobberstål. Det er jeg.
Jeg helt elendig til å lage coverstone-generatorer, men samtidig så har jeg noen planer for å gjøre det. Det blir blant annet i denne serien her, hvor jeg skal teste ut litt forskjellige ting, som å lage coverstone-generatorer og gjøre ting litt fancy, da. Lage pistendører og vise litt hvordan man gjør det, da. For jeg vet at det ganske mange av dere som ikke vet det. Det var også etterlyst noen setup-videoer. På PC-en min, det vet jeg ikke om jeg kommer til å komme med, i hvert fall ikke med det første. Og jeg kommer nok heller ikke til å, hva skal man si, lage noen setup-video på hvor jeg sitter og hvor jeg er. Kanskje etter hvert, men akkurat nå så tror jeg ikke det, så dessverre til de som ønsket det. Det blir en liten video, info-video det her også. Ja, det må jo ha creds for det, takk for det. Det er så mye øyne der. Det er helt sykt. Hvor mye er det nå? 20 stykker. 21, og mer skal det bli, holdt jeg på å si. Jeg har jo funnet masse gull også. Det er jo nesten for mye. Jeg går jo, for å si det sånn, rett av med å bli rik på første episode. Eller nei, første gang jeg miner skikkelig. Jeg har jo minet litt på den første øya mi, men det var ikke så mye. Jeg tror ikke... Når jeg har samlet inn det her nå... Så tror jeg faktisk ikke jeg skal ta mer. For da kanskje... Der forsvann pickaxe min, det passet bra. Da gleder vi ikke å ta mer. Da skal vi opp. Og når vi har gått opp... Det er ikke opp. Hvor er opp? Hallo? Det er opp. Her er opp. Sånn. Slik, og der var det jo mer iron. Det var jo dumt for min del, men det er greit. Jeg trenger ikke den siste. Skal vi se om jeg skal komme opp her. Det var litt sånn rotet akkurat her nå. Skal vi se om vi kan rette litt på det. Jeg tror ikke jeg trenger å rette på det, for jeg skal jo bare mine dekk det der etter hvert. Og så... Hallo, grisen! Hallo, grisen! Hallo! Der, ja. Takk. Hallo, kuen! Så fin du er! Så fin, kuen! Du! Sånn. Ja, jeg sparer på to kurer, for da kan jeg reprodusere de, så jeg får en matskilde der også. Og her er vi allerede i gang. Sånn. Og da, det gikk egentlig veldig fort. Det var passet meg, de klager ikke på det jeg, altså, men det gikk jo veldig, veldig fort. Jeg har kull her, så da kan jeg begynne å smelte om den, og så skal jeg passe på, så jeg rasjonerer litt på kullet mitt, sånn at jeg bare kan slenge ironen inn med en gang, sånn, for jeg vet jo at den ene kullen ikke brenner opp all den maten. Så, mens sånn, spiser den, så er det litt spennende. Og så skal jeg, kom her, zombie! Kom her! Sonja, hadde! Og så, det skjelettet, og det skjelettet, og den zombien, og kom igjen, 4 av 4. Nei, mamma. Kom igjen. Der ja, ha ned i koppen. Ja, den creeperen kan få lov til å være der som den vil. Jeg gruer meg litt å gå ned der, altså. Det blir faktisk skummelt, for jeg ser så mange monstre der akkurat nå. Oh my god. Oi. Jeg må passe på å gå ned der når det er dag. Der er det ikke så mange monstre, der er det noen der også. Men, kanskje jeg kan... Skal vi se om vi kan ta en litt sånn snipings her. Jeg er ikke sikker på hvor jeg burde skyte. Der, kanskje? Nei, det var litt høyt. Der. Der ja, ha det! Ja, ingen creeper som kan måle seg med meg. Oi, jeg glemte det. Sånn, oi, sånn. Da må jeg bare sette i gang der for å få litt mer jern. Og i mellomtiden da, faktisk, så tror jeg legger frem meg det jeg har samlet inn nå. De pilene kan jeg ta med. Jeg legger frem meg det jeg har samlet inn. Som da er litt sånn hvitt og litt sånn kull og litt sånn forskjellig. Og ta med meg den maten der. Men, jeg går på oppdagelsesferd. Skal gå fra derfra, den lille kuben der, og bort der. Det er et bra mål. Skal komme ned og se hva det er der nede. Jeg vet jo det er... Burde jeg ha meg en pickaxe? Ja, jeg burde ha meg en pickaxe. Jeg må lage meg en pickaxe til. Den ble jo... Gikk jo i stykker, jeg er så flink du er, eller så du klarer å ødelegge sånne pickaxer på lettende... Ja, på så enkelt. Ja, så flink du er, skal vi se. Sånn. Skal lage litt. Sånn. Sånn. Og sånn. Da er en ny pickaxe. Nice. Bra, Lacho. Dette er... Må si du er flink. Kan ikke klage på det du driver med nå. Unnskyld meg.
Skal vi se. Egentlig burde jeg jo gått dit, for der det jo masse wood, men, og der jeg ser det melon der nede også, men jeg vil utforske der nede, altså. Det ser litt interessant ut for min del. Jeg litt sånn nysgjerrig på hva som der. Og jeg tror faktisk jeg skal gå så lavt som mulig, for jeg skal jo hoppe fra den blokken, altså jeg skal hoppe fra denne lille veien jeg lager nå, og ut. Jeg vet jeg kunne brukt vannet, men det gjør jeg ikke. Det er litt for mye juks, jeg kan ikke bruke vannet til absolutt alt. Det må skade seg litt også, for å si det sånn. Det ikke bare leke og moro. Eller jo, det vel egentlig det. Jeg har det jo kjempegøy hvis jeg sitter her og spiller, så kan ikke klage. Men jeg tror det var ganske smart at jeg benytter meg av jorda, i stedet for å bruke cobblestone. Jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg fikk jo samlet inn masse jord der oppe, bare på å fjerne den øverste delen av fjellet og flate ut selve området. Flatland, som jeg kalte det. Det det nye navnet på kuben. Flatland. Flatland. Skal vi se. Nå det vel trygt å opp og ned. Ja, relativt. Åh, Geronimo! Kom her. Sånn. Og så du. Kom her. Åh, kom her. Ha det. Ha det. Skal vi se, hvis jeg skal gjøre det her riktig nå, så skal jeg sånn, og sånn, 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 kom igjen da. Kom igjen. Der. Nå har jeg meg en liten sånn trapp. Det nice. Det liker jeg. Sånn, så kan jeg bare, oi, au. Au. Au, jeg brakk en tå. Oi, oi, oi. Jeg tar meg en liten dukkert, ja, og ser litt under hva som her. For det jo definitivt et jordland, men det må jo være diamant inne der. For det står jo at målet å finne 7 diamanter. Skal vi se om vi kan finne den også. Oi, oi, oi. Ok, skal jeg komme meg gjennom her? Det blir jo interessant. Jeg tror jeg bare slår meg rett gjennom her. Ja. Sleip. Det pleier å være litt sånn sleip når det kommer til sånne ting. Det her tar jo ganske lang tid. Men kom igjen. Åh, kom igjen. Kom igjen da. Sånn. Så rett gjennom her. Hva skal det bli? Der ja, akkurat det jeg trodde. Du så god, Larsson. Du så flink. Jeg må si, jeg er sjalu på hvor god du faktisk av og til. Sånn, hallo. Oi, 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 The Ocean Cube heter den her. Og her spåner jo masse kuer. Det smudd. Og kan jeg fiske? Det skal jeg faktisk gjøre. Det tror jeg gjør utenfor kamera, men akkurat nå så skal vi se om det noe spennende under her. Om jeg faktisk må flate ut. Er det faktisk diamanten? Det var tilfeldig. Det var helt tilfeldig. Det hadde jeg ikke regnet med. Det visste jeg ikke. Det var flaks, rett og slett. Skal vi se. Jeg skulle hatt en nå, men det jeg skulle, det var jo, nå har jeg den diamanten. Så det jeg skulle, det var jo å skaffe meg wood. Jeg trenger planker. Jeg trenger masse planker. Jeg skal flate ut hele den området er for trær, og kutte ned alt sammen. Sånn at jeg bare kan kose meg med å slippe å hoppe ned på trær hele tiden. Sånn, skal jeg lage meg en sånn. Så plasserer jeg den faktisk. Er jeg så smart, plasserer den oppe der. Og så blir det om til en øks. Nice. Det er bra laget det her da. Jeg liker det mappet. Skårer høyt bare på kreativiteten med å lage 7 kuer oppe i lufta, så det må jeg si. Dette blir nok en høy vurdering. Jeg er ikke helt sikker på hvor høy, men vi får se. Og så oi, det var dumt. Jeg kan ikke ha, jeg må sette ned den fakkelen igjen, for jeg skal ikke ha den spånen her inne. Det dumt. Skal vi se hvor mange trær jeg kan få med meg bare på en øks. Fordi jeg trenger jo trær, som sagt. Det er en mangelfull ressurs for min del, for jeg var jo så smart at jeg brukte bone mealen min på noe helt annet. Nå har jeg jo noe bein. Nei, det hadde jeg ikke. Ja, ja. Jeg fikk ikke tatt det skjelettet bare kastet jeg rett utenfor. Det jeg drepte opp på toppen her. Men ja. Anyway. Det var da voldsomt mye trær her. Jeg så det ikke på så lang avstand at det var så mye. Jeg så at det var noen, men jeg trodde ikke det var liksom hele veien rundt hele øya. Men jeg klager ikke, som sagt. Jeg klager ikke. Jeg skal bare passe på at ikke denne her brenner opp den nå, for den andre brant jo helt vekk. Ha det bra, sa den, og så bare forsvant den. Så var det derp. Derpete, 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 derp.
Ja, ja. Ok, anyway, som sagt. Jeg må... Jeg har tatt den her, for nå har jeg den diamanten. Skal jeg sikre den diamanten fortest mulig. Kommer vel få lagt den opp og... Tilbake i... Skal vi se, det jo umåtelig mange kurer her nå. Jeg får ikke tatt med meg den spawneren. Det hadde vært super om jeg kunne bare tatt med den spawneren og tatt den. Og hatt den, og vært min. Men, ok. Skal vi se om jeg kan... Der var det noe, ja. Sånn. Rett igjennom. Der. Å, halla, zombie. Halla. Ja, men, jeg må nok ta livet av en gruppe. Kom her. Kom her. Kom her. Ha det. Ha det. De er så kyllinger, vet du. Med en gang det blir dag, så er det bare helt brrrr, ikke drep meg, brrrr. Og så når det er natt, så er det brrrr. Kom her, brrrr. Er det gull? Det er gull. Smooth. Jeg ser om jeg finner noe... Jeg skulle, det hadde vært så kult om jeg kunne finne noen epler, altså. Og lage de gulløplene som jeg tappte i forrige... Så, for noen... Ja, så i den starten av denne episoden. Uff, jeg skulle ønske jeg hadde det. Oi, oi, oi. Nå må jeg ta liv av de grisene og sånn, for de stikker jo av. Hallo! Ikke stikk av! Det er maten min! Ups. Åh! Ok, det er sånn det skjedde, ja. Det er sånn det skjedde. Løp! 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 Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Ok, det er jo glass der. Det må jo ha glitchet seg gjennom. Hello? What? Men, kuene mine! Alle kuene mine! Åh, oh, au, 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 au. Ikke prøv deg. Det er mitt hjem. Her bor jeg. Du kan bare prøve deg og fortsette å skyte, altså. Jeg vet du kommer til å gjøre det, men... ja, jeg skulle sikre diamanten min. Det var det jeg skulle gjøre. Den skal legge der. 4 av 7 diamanter på en episode. En episode har jeg fått 2 diamanter helt alene. Det er fantastisk, altså. Det må bare sies. Så tror jeg faktisk jeg skal svie om det her. Hvis jeg tar 36 stykker og lager meg litt mer kull før jeg avslutter episoden. Men jeg vil også... Åh, da ble det veldig skummelt å gå gjennom der, altså. Jeg vil ikke dø på grunn av den der dumme gasten som har glitchet seg oppi der, altså. Det var jo... Åh, irritasjonsmoment, altså, for min del. Kom her. Skal vi se om jeg kan treffe den her? Det kan jeg jo ikke. Åh, løp! Åh, oi, oi, oi. Jeg kan jo ikke treffe den, hva er det jeg tror? Åh, nei, det brenner. Åh, nei. Åh, krise. Åh, krise. Skikkelig krise. Sånn. Åh, au, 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 au. Dette er vondt, dette er vondt, dette er vondt, dette er vondt. Vann, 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 vann. Vann, vann. Åh, ok. Ok. Du er så død. I neste episode så er du første prioritet. Da skal jeg stikke opp denne greien der. Skal jeg ta deg? Skal bare... Du skal så dø for at du prøver å ta livet av meg på den måten. Du sitter fast, jeg vet det. Det er det som gjør det enda morsommere å ta livet av deg. Åh, du skal få. Bare vent. Når jeg har blitt litt sterkere. Men den skjøt jo ikke på meg i det hele tatt da jeg gikk nedover der i stad. Så hvorfor skulle den begynne å være så aggressiv nå? Det var jo irriterende. Nu vel. Jeg ser at det er straks dags for å avslutte denne episoden. Jeg må si det at den har vært virkelig suksessfull, for å si det sånn, for min del. Jeg har funnet masse jern som er der, som jeg legger frem meg der og sikrer, i tilfelle den gesten skulle finne på å... komme her og virkelig ta liv av meg, virkelig leke seg. Det er jo godt mulig. Jeg trenger noen flere kister, og det har jeg jo der, så det er jo flott. Så plasserer de oppå der igjen. Sånn. Nye kister. Så ja, takk for at dere så på. Likte denne episoden veldig godt. Lik episoden dere også, hvis dere vil se mer, og... Takk for at dere så på. Lik meg på Facebook. Følg meg på Twitter. Alt det der greiene der. Dere vet hvordan det er. Abonner for den saks skyld også. Det er utrolig fint med så mange abonnenter. Så det er helt sykt hvor mange jeg har fått tak i på så kort tid. Helt sykt. Takk for at dere støtter meg og liker videoene mine. Fantastisk. Vel, da med blikket på Gaston og Nether. Ha det bra. Alacho out.